til startbilen i V65-1, som er første avdeling i NM. Det er Riise Bilglass NM-løp. Vidar Hope kjører nummer 1, en av NM-favorittene. Vinneren fra 2021, Dag Sveinung Dalen med nummer 2. Bergen-champion Svein Ove Asberg med nummer 3. Så er det Trøndelags store champion Jomar Blekkan på nummer 4. Storløpsgrossisten Magnus Tein Gunnarsen nummer 5. Så har vi Erlend Rennesvik, som vant i 2019. Nummer 7, Eirik Høytom, titelforsvarer, 15 ganger landsjampion. 3 ganger norgesmester Hans Christian Holm. Så har vi Tom Erik Solberg, som kan få litt av en NM-helg og storhelg. 4 ganger norgesmester Åsbjørn Tengsareid. Debutanten fra Sørlandet, Johan Kringland Eriksen, med spennende hester. Og toppkusken Per Ole Midtfjell fra Momarken. Her kommer de på vei mot start i V65-1. Bilen slipper de av gårde på innerspor nummer 1, Stensvik Emil, men fort utenfra kommer startkanonen 4, Reiremo Svarten, som dundrer til tet høyt oppe nå. Nummer 1, Stensvik Emil, inn mot svingen. Fram mellom hester kommer 11, Myras Mimo, som tar plass opp i lederyggen inn i svingen. Utenfra kommer 5, BB Freddy Kalas. Lenger ut i banen 6, Kringlers Tollef, i sporen også nummer 7, Roald Kjempe, som bakkes ned før galoppen kom. Da galopperer også nummer 5, BB Freddy Kalas. 1, Stensvik Emil på vei opp utvendig nå for ledende 4, Reiremo Svarten ut av svingen. 6, Kringlers Tollef har tatt plass i annen utvendig. I lederyggen sitter 11, Myras Mimo. Tredje innvendig har 2, Stinas Saga. 500 meter på tiden, 26,7. I køen galopperte 8, Lustra Viljar, som taper mye terreng. Han kjører til her nå, Vidar opp en runde fra mål med Stensvik Emil. Trykker hardt på ledende 4, Reiremo Svarten. Lederyggen har 11, Myras Mimo. Så har vi andre par utvendig da for 6, Kringlers Tollef. Det er fullt av nummer 9, Tangen Tilla, innvendig nummer 2, Stinas Saga. Videre har vi Nitangen Tilla lengre bak, nummer 12, Finnskog Solan. Fra køen kommer 10, Åsa Odin, på den siste langsiden. Tengsareid på gang nå fra køen. 4, Reiremo Svarten har ledet hele tiden. Har press av nummer 1, Stensvik Emil, opp til ny passering. 1000 meter, 27 blank. Med trykk fra nummer 1, Stensvik Emil, til ledende 4, Reiremo Svarten, inn mot den siste svingen i lederyggen 11, Miras Mimoan, utvendig 6, Kringlers Tollef. Tredje innvendig 2, Stinas Saga, fullt på innerspor av 9, Tangen Tilla. Via sporene fortsatt 10, Åsa Odin i køen, forsøker 12, Finnskog Solan. Fram mellom hester 3, Elias Jodel. 4, Reiremo Svarten leder fortsatt under press av 1, Stensvik Emil. Her kommer 6, Kringlers Tollef, en skikkelig skrell via tredje for Rennesvik. Via sporene også 10, Åsa Odin ut i oppløpet. 4, Reiremo Svarten leder første NM. Har på sin utside nummer 1, Stensvik Emil. Lenger ut kommer nummer 6, Kringlers Tollef. Lenger ut kommer også nummer 10, Åsa Odin. Det er kamp her nå. 1, Stensvik Emil på offensiven. 6, Kringlers Tollef utfordrer. Lenger ut kommer nummer 10, Åsa Odin, som har fått opp farten. Vi er inn på innerspor også 11, Miras Mimo. Det er nummer 10, Åsa Odin, som har den største farten inn mot mål. Kjemper med 1, Stensvik Emil. Foto. Nummer 4, Reiremo Svarten, inn til rutinemessig dopingkontroll. You're my lover, undercover. You're my sacred passion and I have no other. You're delicious, so capricious. Riise Bilglass NM-løp, Åsa Odin, Åsbjørn Tengsareid, Ola Martin Aasen. Velkommen opp på seremoniplass, og for et løp vi er vitne til. Ja, og takk for det. Veldig god hest. Fantastisk, men det var ikke uten dramatikk? Nei, det kan du vel kanskje si litt at han... Han er kanskje ikke helt på topp formessig, og hadde noen utfordringer underveis, ja, så han var veldig flink og tok imot hjelp og kjempet på.
Og på oppløpet her da, hva sitter du med av følelse? Jeg sitter jo med en god følelse, men samtidig så må vi jo kjøre på, ja, på maks av det som man kanskje klarte i dag. Da. Jeg frykter jo 50 igjen at det kanskje han skulle komme med et par uregne steg, så, og det kom i hvert fall ett rett før mål, så fikk jo hjertet litt i halsen der, ja. Du har vel 5 NM-titler tidligere. Hvor sulten er du på ditt sjette? Ja, og det er jo klart at det er jo litt sånn inspirerende å prøve å kjempe om det sjette når det er ingen andre som har 6, så er jeg ikke i tvil om at det er et mål, eller mål og mål, men det er jo kjekt å være med og ha sjansen til det i hvert fall. 2 ord om banen. Ja, den er jo helt perfekt. Veldig fin bane. Gratulerer så mye, og lykke til videre. Takk for det. Det var Osbjørn Tengsareid, Ola Martin. Kom opp en tur. Du også, nå var han tilbake. Ja, han var det. Så ordet til han manglet enda, men han har litt trøbbel på langsiden bort på her, så jeg. Men den er sterk og god, så han går under fra bak. Hvordan er det med hjertet da, når det blir sånn som borte langsiden her? Nei, det går bra det. Jeg har pacemaker, jeg vet jo, da er det ikke så farlig. Du har litt hjelp? Jeg har litt hjelp. En popløp her da, det er nervepirene, antar jeg. Du, jeg trodde ikke var han som vann. Jeg trodde en videre hop var fyllet oss i mål, men da resultatet kom, så var det han, så det var bra det. Litt av en følelse. Du drar jo også ut VZ Viking. Hva kan du fortelle oss der? Nei, VZ Viking er fin form og fungerer fint for dagen, så jeg tror han skal være med å kjempe langt frem her nå, hvis han har et fint spor. Så det er spennende det. Gratulerer så mye, og lykke til videre. Tusen takk for det. Ola Martin Aasen, Osbjørn Tengsareid, Åsa Odin.